President, jeg følte også et behov for å knytte noen kommentarer til representant Bakkes innlegg om Norsk Tipping og norsk spillmodell. Nå står Høyre bak enerettsmodellen, selv om det forsøkes å skape et bilde av noe annet enn det. Men vi ønsker å styrke organisasjonenes muligheter til å mer likebehandles med det Norsk Tipping gjør, og også øke deres muligheter til å få digitale lotterier, som det er et enstemmig storting har sagt at de skal ha, og styrke de store humanitære organisasjonenes muligheter til å drive sitt arbeid. Men en ting som representanten ikke var inne på, det er jo noe vi debatterte litt tidligere i forbindelse med budsjettet. Norsk Tipping gjør mye bra, men Norsk Tipping har også et enormt budsjett. Da pekte i budsjettbehandlingen så pekte Høyre på at de reklameforbudene, betalingsforbudene og de tiltakene som er satt inn burde tilsi at også Norsk Tipping og for så vidt Norsk Rikstoto må kutte sin reklamevirksomhet, profileringsvirksomhet og bruk av konsulenter for eksempel. For i pengespilloven så står det jo at de skal kun drive med den type reklame og profilering som er i den grad er nødvendig for å kanalisere spillene inn til seg. Da fikk vi beskjed om at dette skulle ikke vi legge oss opp i det hele tatt. Dette kunne de selv finne ut av på best mulig måte. Men det er noe med at når staten eier Norsk Tipping, så må man også ha noen forventninger. Og det interessante er jo hva Lotteri- og stiftelsestilsynet nå nylig konkluderte med, etter at de hadde henvendt seg til Norsk Tipping og Norsk Rikstoto for å høre hvilke planer de hadde nettopp for å kutte utgifter til reklame. Og deres klare anbefaling var at Norsk Tipping burde kutte sin reklamebudsjett med 60 millioner kroner. Så det er altså rom for å kutte det, og det er ikke bare for å kutte, men det er penger som faktisk kan gå til å styrke idrett, frivillighet og samfunnsnyttige formål. Og det synes jeg faktisk det er verdt at vi skal gjøre, og ha noen klare forventninger om. Avslutningsvis så har jeg også lyst til å komme med en kommentar til Sem Jakobsens påstand om Høyres higen etter å få tilbake fritidskortet. Vi har vel vært rimelig klare på at vi ønsker ett fritidskort, ikke nødvendigvis det fritidskortet som vi hadde. Det fungerte veldig bra mange steder, men det hadde noen utfordringer. Men så er det jo heller ikke sånn at det var det eneste vi hadde. Vi hadde også penger til kommunene, til inkludering og til tiltak. Og jeg synes det er litt underlig å høre at når familier selv får disse pengene direkte, så er dette en rigid ordning, men hvis de må gå via kommunen og kommunens politikere, ja, da handler det plutselig om mer frihet, selv om man da tar denne friheten bort fra det enkelte familie og legger det i kommunepolitikernes hånd. Jeg synes det er bedre at familiene får styre det selv, men kommunene må gjerne ha midler til rådighet.